Når jeg sier Anders Vangen, hva sier du da? Da sier jeg Porsgrunns mest berømte operasanger. Er dere andre enige her? Anders Vangen er Porsgrunns mest berømte operasanger? Ja, i særklasse. Ja, snakk! Ja, snakk! Snakk! Han trives like godt i en bakgård som på scenen. Til daglig synger han på operan i Bjørvika, men trives best i Porsgrunn, der han treffer kjente overalt. Har du preka med dere? Ja, preka. Å, fytter, akkurat. Jeg snakket om deg. Nei, fy av meg. Gratulerer med Telemark Fylkes kulturpris på selveste fredsprisutdelingsdagen. Ja, takk for det. Jeg er veldig glad og takknemlig og stolt av å få en sånn ære, en sånn pris. Jeg er født der inne. Allerede som 15-åring begynte han å synge opera. Siden da har det vært livet hans. Sang og opera er livet for meg. Det er det alt dreier seg om. Anders Vangen sørger for etterveksten i operamiljøet og underviser sangtalenter helt gratis. Størst folkelig suksess har han gjort i bakgårdsoperan Fevlande Veit. Det er moro å gjøre sånne typer, sånne folkelige typer. Og han går ikke av veien for å fleipe med sin egen pondus. Er du gammel og feit, Anders? Nei, jeg er ikke det, men jeg spiller ofte de typene. Og da liker jeg å tråkke til og vise at jeg har kondisjon, og at jeg er sprek, og at jeg er ung. Jeg føler meg ung. Når skal vi se du synge Puccini på Porsgrunnsbrua? Det bør ikke bli lenge til.